På denne øvelsen så skal vi simulere hvordan du opplever trafikken under påvirkning av alkohol. Her skal du spinne 10 ganger før du skal løpe så fort du klarer gjennom hinderløypa fram til mål. Men pass på, treffer du en av kjeglene, så må du legge deg ned og vente på hjelp. Når bakerste mann klapper deg på skulderen og sier go, så løper du så fort du klarer tilbake til start og starter på nytt. Men da skal du ikke spinne. Hvis du kjører i trafikken i 60 km i timen, som kanskje ikke føles så fort, og du er på telefonen i bare ett sekund, så har du faktisk beveget deg 16,5 meter på det ene sekundet. Se på han som står og veiver med armene der borte. Det er faktisk ca. 16,5 meter. Og se her, det her var bare ett sekund på telefonen. I denne øvelsen så kan du bruke en rispose, en ertepose eller noe som i hvert fall må være litt vanskelig å balansere på foten din. Hvis du ender opp med å miste posen, så skal du legge deg ned og vente på hjelp. På startstreken så legger han fra seg erteposen. Sikre skal til stedet. Løper tilbake til der du ligger. Ring 113! Og ringer 113. Go. Når bakerste mann klapper deg på skulderen og sier go, så løper du så fort du klarer tilbake til start og starter på nytt. Og pass på, denne øvelsen er vanskelig, så tenk litt på farten din. På denne øvelsen skal vi teste fart og bremselengde. Her er det om å gjøre å løpe så fort du klarer, og stoppe innenfor det avmerkede området. I denne øvelsen så skal du tilbake til start hvis du ender opp med å løpe utenfor.